Oh my god. Hello? Manny! What are you doing? Don't you know what's on the other side of that gate? Yeah, the way out of the forest. Demon beavers, Manny! They'll make you into a dam! Relax, Geppetto. I'm not made of wood. But Manny! They don't use wood. Oh. Oh my god. I'm thinking the next project should be wings. Kan jeg liksom gå tilbake hit, eller? Nei. Hva hvis jeg har et bein i handen når jeg går inn? Jo, jeg tok for meg et bein. Enten det, eller så må jeg sikkert bruke det. No place for a bone there. Manny. Her borte. Hva har han der gjør for noe? No, I don't think I could swim a single stroke in that tar. Ja, det... Kan man kaste beina inn i der? Som han kom opp igjen. Kan jeg plukke bein herifra? Jeg trodde de kanskje drukna i det skjæret, men det så ikke helt sånn ut. Nei! Ok. Men... This river seems to be made of tar, but those beavers just seem to cut through it like water. No. Hey! You're the hammer for? Jeg ser det, men likevel så sprayer du som en tulling. Vent! Hvis vi får dem til å hoppe, så kan vi spraye dem. Men vi må ha bein. Eller noe å kaste i vannet. Kan vi ikke ta bein herifra? Virkelig? Kan vi plukke stein her eller noe? Kan jeg kjøre tilbake? Come on, guys. Let's crash through this gate and drive right over those little monsters. No way, Manny. Oh, those flaming bone beavers are mean. They bite, they claw, and if one of them wrapped around my drive shaft, I'd be picking flaming hunks of fur out of my U-joint for months. I'm not going down there until you get rid of them. Både her nede beina, da. If you want to go back to that no good town, you can go without me. Ok, hva det her da? Kan jeg plukke opp stein nå da, kanskje? Hmm.
Ok, jeg kan ikke gjøre noe her. Ser det ikke ut sånn, eller jo? Hva kan jeg gjøre her? No trailer hitch on the bone wagon. Men, Vi trenger noe å kaste vannet. Eller, tjera. Kanskje vi kan kaste han? Det har kanskje vært slemt. Jeg vet ikke om det her er liksom noe sånn pøsselting, eller... Det kan være så mangt, sant? Jeg vet ikke. Nå prøver jeg å ta... Når de kommer ut av et hull, så tar jeg det til høyre for dem, altså, men jeg tror ikke det er det man gjør. Kanskje det er det at man må ta... Når man kommer ut av et hull, så må man gå inn i det hullet som er rett frem. Nei. Kanskje det. Ok, så her... Det blir jo ikke hos dem heller. Prøv det da. Vet ikke helt hva vi prøver på en gang. Men jeg vil tro det er en grunn til alle det hører om her. At det ikke bare er for å være irriterende oss. Det blir det bra. Jeg tror ikke det her stemmer i hele tatt. Vi må komme ut der. Skal vi prøve å ferde den veien da? If you want to go back to that no good town, you can go without me. Ok. Vent her. Er han i veien, eller? Nå kan jeg liksom ikke sette meg på han heller. Jo, der. Ok. Jeg vet ikke om han var i veien, eller hva det var for noe. You wanna go back to that no good town? You can go without me! Sånn. For her borte er det jo bein, da. Bein, tror jeg. Jeg tror det var 5 bævra. Jeg liker ikke helt det flygende edderkopp-tingeren. Jeg tror ikke det finnes edderkopper med vinger, men... hvis det har funnet, så har ikke det vært artig. 1, 2, 3,
4, 5. Ja. Skal vi ta ett her? I'm practically made of them. Ah, ok. Da tror jeg vi har nok med 5. Look out! Følelse på musikken her. Vet ikke om noen av dere er gammel nok til å huske Pulp Fiction, men eller til å faktisk kunne ha sett Pulp Fiction. For, ja, en litt voksen film. Sånn. Skal vi kaste et ben? Og så skal vi skynde oss og ta frem den. Dude. Hvordan er det? Ok. Da har vi kanskje kastet bort et ben. Det var jo dumt. Men da vet jeg hvordan man bruker den. Kom da. Jeg tror han kanskje død. Jeg vet ikke helt. Men nå trenger jeg kanskje et ben til. Det er jo flott. Kom da! Der! Stakkars. Jeg føler meg nesten litt slem når jeg dreter de stakkars bæverne. Det er ikke som at den blir ond eller noe. Det er jo bare dæmonen bedre, liksom. Det kunne vært verre. Det kunne vært gullerøtter, liksom. Nei! Skynd den! Bort! Jeg tok fram feil ting. Virkelig, Hilde. Virkelig. Det var noob opplegg fra min side. Jeg skal være flinkere neste gang, jeg lover. Der. Nå er det sikkert to bein. Skal vi se, har vi noe mer bein nå? Vi får se hvor mange bæver det er igjen. Eller har vi tatt alle? That road leads out of the forest, I'm sure. But I don't think I'd get very far on foot. Plus, how could I leave without Gladys? Sant nok. Vi må nesten ha henne med. Dessverre. Jeg synes man ikke kan kjøre sin egen bil. Nei. Come on, Gladys. Okay, the beasts of Black River are blowing bubbles at the bottom. So let's power on through, huh, Glot? Manny, look at that badass gate. I can't drive through that. We have to find the key. Híjole. Nøkkel. Oh, nei, betyr det at man må løse dere pøsselgreia borte her? Oh, nei. Jeg tror vi avslutter der, fordi at jeg vet ikke hvordan man skal forstå seg på alle dere hølene, rett og slett. Glottis er selvfølgelig ikke noe mye mer hjelp, for å si det sånn. Så...
avslutte denne episoden, så får dere komme med tips til hvordan jeg kan klare dere pøstlet her. Det må alle høre om. Hvordan skal jeg klare det? Er det sånn at jeg må kjøre rett frem, eller tror dere det at jeg må ta til høyre hver gang, eller til venstre, eller... Jeg vet ikke. Dere kan vel tipse meg om det, så kan jeg tenke litt på det neste gang. Så snakkes vi senere. Ha det bra!